kravbil der? Jeg får veldig god tid. Jeg uføretrygd og går huset meg i dyne. Jeg kan gjøre seg vel. Da tar jeg hensyn til deg som jobber sånn at jeg kan være ufør. Sjefen har det travelt i dag. Veldig travelt. Det er en sånn liten chili. Citron. Citron. Safransaus passer veldig godt til fisken. Jeg gleder meg. Atter et nydelig måltid på. Atter et nydelig måltid på matbiten.